Stadig flere ungdommer opplever å bli utsatt for æresrelatert vold og redde for tvangsekteskap. Nå ønsker regjeringen å gjøre mer for å hindre dette. Jeg har noen veninner som sier til meg at de kan bestemme hvem de skal gifte seg med, men de må ha en ja fra foreldrene for å gjøre det. 17 år gamle Kelia sitter og jobber med skolefag I kombinasjonsklassen på Åsia videregående skole I Drammen. Snart skal hun få møte kunnskaps- og integreringsminister Trine Skei Grande, og den unge jenta fra Kongo har sterke meninger. Hvis det ikke meg som bestemmer over livet mitt, egentlig det betyr at jeg ikke livet mitt. Det nasjonale kompetanseteamet mot tvangsekteskap, kjønnslemlestelse og negativ sosial kontroll her I landet melder om dobbelt så mange saker I 2018 som 3 år tidligere. Minoritetsrådgivere på videregående skoler opplever å få stadig flere saker på bordet. Jeg har vært borte I ungdom som har hatt mordtrusler, fordi at de med sitt levesett kan krenke familien, sære. Så de redde. Altså, de redde for hverdagen sine og omgivelsene sine. Hvem skal bestemme hvem man skal gifte seg med? Selvfølgelig meg. Det lett for dere å si det. Nå vil regjeringen fortsette å bekjempe æresrelatert tvang og vold med en ny handlingsplan fram til 2024. Til det trengs det mennesker som kjenner hvor skoen trykker. Vi bestemmer ingenting. Ja. Hva kan vi gjøre til å hjelpe de jentene som vil noe annet, da? Tror du? Det et godt spørsmål. Ja. For vi vil gjerne hjelpe. Mange gutter opplever større frihet enn jenter. Kanskje må vi backe jentene ekstra for å ta de frie valgene som vi ønsker at de skal ta. Jeg drømmer om å høre at alle jentene I Norge eller I hjemlandet mitt har det frihet som finnes her I Norge.